Justisminister Grete Faremo lover å arbeide for et tettere samarbeid med helsevesenet for å bedre hverdagen til de rusavhengige her i landet. I dag åpner hun salet av juleboka til Erlik Oslo. I sin andre uke som justisminister tok Grete Faremo seg tid til å besøke noen av samfunnets svakeste. Oslos rusavhengige jages daglig av politiet, og derfor betydde det litt ekstra at justisministeren tok seg tid til å åpne salget av Erlik Oslos julebok. I dag handler det først og fremst om å klippe snora og komme i gang med salget, ikke sant? Ja, klippe jeg. Hey. Takk for at du kom. Grete Faremo ble tatt godt imot. Juleboka? Til tross for den massive politiaksjonen som pågår i Oslo. Siden i sommer har politiet jaget de rusavhengige fra området rundt Oslo S. Noe som ikke har ført til annet enn at miljøet har flyttet seg et kvartal lenger opp i Karl Johans gate. De står i Skippergata Karl Johan og står der og titter på oss. Så rusler vi litt rundt, og så skjer jo de tingene som skal skje likevel. Mange har tatt i ordet for at den eneste løsningen på rusproblemet er et tettere samarbeid mellom de ulike aktørene i rusomsorgen. Grete Faremo ønsker nå å gjøre alvor av disse gode tankene. Ja, jeg har sagt at er det en kjepphest jeg vil ta meg råd til, så er det et sterkere tverretatlig samarbeid. Vi er syke mennesker, vi er ikke kriminelle mennesker. Og det beviser vi gjennom aviser. Når jeg går og selger aviser, så behøver jeg ikke foreta meg kriminelle ting. Jeg lever og har det bra med en jobb. Jeg har faktisk alltid en jobb.